Love Island er godt i gang på TV 2, og det flørtes jo altså så hardt nede i Argentina. Så vi spurte rett og slett deltakerne hvordan imponerer en flørt, og vi fikk veldig overraskende svar for å si det sånn. Se på det her. Det pleier å imponere gutter, faktisk. Nå satte de meg litt på spoten her, altså. Det er det jeg imponerer med. Det er ikke, har liksom ikke noe grense. Kom igjen, bli med. Jeg lover deg. Jeg pleier å åpne flaske med tennene. Alle sier det må du ikke gjøre, for du knekker. Så jeg, nei, det går fint. Jeg knekker aldri. Og så skjedde det da tidligere i år, at jeg knakka. Er det sånn at du fortsetter å gjøre det selv om du har, at det nå har skjedd? Eller? Ja, ja, ja. Jeg klarer å slekke meg selv på albuen. Det er et triks som kan skjarmere guttene litt. Ja, nei da. Kanskje noen som synes det er litt nasty å klare å slekke seg selv på albuen, liksom. Hvis dere hadde hatt tequila shots her, så skulle jeg... Du er som shotte-dronning. Det er kanskje litt farlig å ta så mange. Men jeg har jo tatt... til slutt mister man jo litt tellinga. Det er sånn jeg bare gått ut på byen, så har jeg egentlig bare sett hva de gjør, så prøver jeg bare etlinga, så er det egentlig bare å prøve. Jeg er helt vild til å danse. Det er det dere får. Ja. Det var flørtebonansene i Argentina. Det skal sies at det er jo veldig staselig. Jeg har begynt å se litt på Love Island nå, og det er jo, det flørtes jo absolutt hele tiden. Jeg får jo litt irritabelt arm av det, for jeg blir så stresset, ikke sant? For jeg hadde aldri tørt å være så opp og nikke på flørtegreia selv, ikke sant? Men det som flørta meg i seng på en måte mest, det var han nydelig på slutten som dansa. Han på en måte, han hadde jeg lagt meg rett ned. Det har vært sånn, å, hivet meg på den, ikke sant? De andre var litt mer sånn, litt for kjedelig. Han andre, swagger, lagger, fragger. Ja, men det er koselig, det flørtes, og det ordnes der nede i Love Island, og Morten er der nede og koster seg, det er derfor jeg sitter her alene. Så jeg tenker bare sånn, fortsett å flørte og leve livet. People love it.